Hej, Måns. Hej. Så fin du er da. Tak, tak. Hej. Hej, chef. Så det noget, Rikke? Ja, tak. Ja, tak. Det er viktigste for en musikvideo. Ja, kanskje en driver tidlig. Ære være den. Utmerket. Ja. Ære være deg. Nå skal jeg bare slå på den her. Ja. Some days the ocean rises, seeps in through beneath the door. A steady building under current, leaving water marks on my office walls. Soaks the Rolodex. Years upon years of personal toil, professional triumphs. Wife says I'm married to the job. While they are born in støyt jeg der. Men han jo meningen at han skal... Jeg tror kanskje vi har hatt nok nå, ja. Det ok. Det ferdig nå. Ja. Ja. Det var jo... Vi skal vi ta det personlig, eller? Nei, ja. Nei. Kanskje litt. Kanskje litt, ja. Synes okay, du det var bra, eller? Ok. Greit, ja. Noen ganger så det alt man kan sikte etter. Sier du ja. Det? Ja, ja. Takk da, Mops. Ja. Takk, Halvor, for at du er streng med det du sa det. Du... Halvor, kan ikke du få min rolle, eller?